begynner vi på selve webinaret, og da ønsker jeg simpelthen hjertelig velkommen til alle dere som med på webinar her i dag. Og mitt navn Anne Hjortveit, og nestleder i Norsk Klimastiftelse, og skal lede oss igjennom de neste drøye halvandet timene. Og webinaret i dag, det arrangeres jo av Kommunalbanken og Vestland Fylkeskommune og Klimapartnere Vestland og da Norsk Klimastiftelse. Og det en del av et samarbeidsprosjekt som Klimastiftelsen og Kommunalbanken har hatt et års tid om lokal klimarisiko. Og dette jo et av to webinarer som skulle vært holdt på Litteraturhuset i Bergen. Men som så mange andre så havner vi jo da på en webløsning. Og det har noen åpenbare fordeler, og det ene jo det at vi gleder oss stort over at så mange har meldt seg på fra hele landet. Og da fikk jeg lyst til å nevne noen av kommunene som meldt på i dag, enten med sine politikere eller med ansatte, og da for å nevne i fleng, Måsøy i Finnmark, Rauma, Trondheim, Stavanger, Larvik, Ørsta, Tromsø, Feie, Senja, Bergen, Lillestrøm, Bærum, Utsira og Agra fylkeskommune, og Narvik, Karmøy, Tønsberg, Oppdal, Moss, Oslo, Seljord, Masfjorden, og til slutt så havner vi igjen i Finnmark, i Vadsø kommune, og dette var bare noen få av de som vi meldte på. Så har vi jo en god del fra privat næringsliv her i dag, fra hele landet, og webinar, det har stort nedslagsfelt. Hvis dere ser på chatten i høyre vindu, så den åpen noen minutter nå, så ta kontakt om du har tekniske utfordringer og ikke får lyd eller andre problemer, så skal vi prøve å ordne det. Denne chatten den stenger om noen få minutter, og da åpner vi Q&A-fanen, og der kan dere sende inn spørsmål underveis. Hvis det kommer veldig mange spørsmål, så rekker vi jo ikke alle, men vi har to gode mennesker her som passer på at gode spørsmål kommer fram til innledende. Skulle du måtte laste deg inn i dette webinaret en gang til under denne sendingen, så må du trykke på bildet for å få lyden din tilbake. Akkurat det kan være et godt tips i tilfelle det blir trøbbel med lyd eller bildekvalitet underveis. Da bare start om igjen. Så holder vi på til klokka 11:40 i dag med fire faglige innlegg først. Så til slutt så skal vi få noen gode praktiske oppfordringer fra klimapartnerne som pionerer innen klimaarbeid. Da får du tips og metodikk til hvordan du kan gå i gang med å planlegge både for egne utslippskutt og det å arbeide med klimaspørsmål og klimarisiko i din kommune, i din organisasjon eller i en bedrift. Da det første innleder som på plass. Vi skal starte webinaret med om den lokale klimarisikoen med en global innfallsvinkel. Og temaet da, det klimaendringer i andre land, og hvordan kan Norge bli påvirket. Det Ane Hagen Kjørholt som skal belyse dette temaet. Hei, du hører oss. Hei. Hei, du jo seniorrådgiver i seksjon for klimatilpassning og lokale klimatiltak i Miljødirektoratet. Og hvis dere har spørsmål til Kjørholt, så skriv nå underveis på Q&A. Da sier jeg det bare sånn, Ane, at ordet ditt, og vi gleder oss til å høre det du har av kunnskap. Vær så god. Tusen takk for invitasjonen. Jeg jobber, som Anne nevnt, med klimatilpassning i Miljødirektoratet. For de av dere som fulgte første del av dette webinaret i forrige uke, så fikk dere en god introduksjon til begrepet klimarisiko og ulike former for klimarisiko. Jeg skal nå prøve å gi dere et lite innblikk i en dimensjon ved dette som ikke ble så mye berørt i forrige runde. Det som handler om konsekvenser av klimaendringer som treffer utenfor Norges grenser, ofte kalt grenseoverskridende klimarisiko eller indirekte klimarisiko. Først så vil jeg bare si kort litt om bakgrunnen. Miljødirektoratet har ansvar for å koordinere det nasjonale arbeidet med klimatilpassning i Norge. Dette et ansvar, en rolle som vi forvalter på vegne av Klima- og Miljødepartementet. Utgangspunktet for klimatilpassningsarbeidet det nasjonale målet om at samfunnet skal forberedes på og tilpasses til klimaendringene. Og i dette arbeidet så kunnskapsgrunnlaget helt sentralt. Litt enkelt sagt, vi må vite hvilke endringer, hva det vi skal forberede oss på og tilpasse oss til. Det har vært en stor utvikling i kunnskapen om klimaendringer og konsekvenser i Norge de siste 10 årene.
Fokuset har primært vært på endringer som treffer innenfor Norges grenser I Norge, men man har etter hvert sett at det behov for å utvide bildet noe, og for å se også på hvilke konsekvenser klimaendringer I andre land kan ha, og hvilken risiko det kan representere for Norge. Som et første steg I å fylle ut det her kunnskapsbildet for å få et utgangspunkt for bevisstgjøring og et grunnlag for ytterligere studier og undersøkelser på området, så bestilt Miljødirektoratet I 2017 en utredning om tema grensoverskridende klimarisiko. Det var konsulentselskapet EY som gjorde det her arbeidet for oss. Rapporten Utredning om konsekvenser for Norge av klimaendringer I andre land, den kom I 2018. Og det her en bred analyse som tar utgangspunkt I Norges tilkobling til andre land gjennom 6 definerte påvirkningskanaler. Det handel, land og havbruk, infrastruktur, finans, geopolitikk og en samlekategori som vi kalt for mennesker. I den sammenhengen her så inkluderer det temaen migrasjon, helse og turisme. Og med utgangspunkt I de her påvirkningskanalene så så man på hvilke land Norge koblet til, de her landenes sårbarhet for klimaendringer, og hvordan det igjen vil påvirke sektorer og samfunnsområder I Norge. Både risikoer og positive muligheter ble identifisert og vurdert innenfor temaene. Og rapporten har fokus på det nasjonale nivået for norsk økonomi og samfunn på nasjonalt nivå. Analysene begrenset til fysiske klimaendringer. Og I analysene så det tatt utgangspunkt I et scenario med middels temperaturøkning mot slutten av det her århundret, I tråd med klimapanelets scenario RCP 6,0 for dem som snakker det språket. Da forutser man en temperaturøkning på mellom 2 og 3,5-3,7 grader fram mot slutten av det her århundret. Utredningen en skrivebordsanalyse. Man har brukt eksisterende kilder, både akademisk litteratur og grå litteratur, men det ikke egen forskning involvert her. Utredningen den som sagt bredt anlagt, og den viser at en rekke aktører og samfunnsområder I Norge berøres og utsettes for risiko som følge av klimaendringer I andre land. Noen konsekvenser vil komme brått og akutt, mens andre vil være mer gradvis over tid. Jeg skal ikke gjennomgå rapportens funn I sin helhet for dere nå, men jeg tenkte jeg skulle gi dere noen smakebiter på overskriftsnivå for å vise litt av bredden I tematikken her, og kanskje også forhåpentlig inspirere dere til å ta en nærmere titt på rapporten. Som jeg forsøkt illustrert I lysarket her, så peker utredningen på en rekke risikoer og også noen muligheter for Norge knyttet til klimaendringer I andre land. Utredningen peker blant annet på at klimaendringene vil svekke verdens samlet produktivitet, og Norge som en relativt liten og åpen økonomi, som I stor grad avhengig av handel på tvers av landegrensene, vil være eksponert for klimarisiko gjennom handelskanalen. Tekstiler og klær, blant annet varer som produseres I sårbare land, vil særlig kunne bli dyrere å importere. Også svekka jordbruksproduktivitet globalt kan gi dyrere import og redusert tilgang på matvarer og kan gå negativt utover matsikkerheten I mange land, også I Norge. Luksusvarer som kaffe og kakao kan bli dyrere. Dyrere, høyere priser på frukt og grønt kan gå negativt utover folkehelsa I Norge. Det forventet at husdyr og oppdrettsnæringer vil bli rammet av og berørt av økte priser på soja, importert soja til fôr, blant annet.
Norske investeringer i utlandet, både i aksjer og direkte investeringer i eiendom, vil bli eller er utsatt for klimarisiko. I Arktis så vil nye transportmuligheter som følge av issmelting kunne gi styrka muligheter for handel med asiatiske land. Men her vil økt skipstrafikk og turisme i nordområdene kunne legge ytterligere press på sårbare naturområder og øke risikoen for miljøkatastrofer i områdene. Tørke, flom og ekstremvær i sårbare land kan gi økt etterspørsel og behov for nødhjelp og kriserespons fra Norge. Og klimaendringene kan også bidra til å forsterke konflikter og påvirke migrasjonsmønster mange steder. Og det kan også få betydning for oss her i Norge. Globalt så ser man, har man sett på utredningen her at klimaendringene kan føre til økt utbredelse av smittsomme sykdommer. Og det, her peker man primært på faren for smitte for nordmenn på reise i utlandet. Man viser også til at det kan være en risiko for smitte gjennom importerte matvarer. Ekstrem varme på sørligere breddegrader i sommersesongen kan gi nye muligheter for Norge som turistdestinasjon, gjør Norge mer attraktiv som turistdestinasjon både for nordmenn og for utlendinger. Så oppsummert så er det som sagt mange aspekter og mange aktører i Norge som berøres av klimarisiko. Dette var bare noen eksempler. Det er ulik styrke og sannsynlighet i de risikofaktorene som er identifisert. Og det ligger i sakens natur her at det er usikkerhet involvert. Det er vanskelig å si noe helt sikkert om de tingene her. Men det store bildet er likevel ganske klart. Norge utsettes for risiko som følge av klimaendringer i andre land. Og i utredningen så oppsummerer man denne risikoen i tre U-er. Usikkerhet, uforutsigbarhet og ustabilitet. Klimaendringene gir mer usikkerhet i handel og matforsyning, mer uforutsigbarhet i finansmarkeder og infrastrukturnettverk, og mer ustabilitet i global sikkerhetspolitikk og migrasjonsmønster. Den utredningen her daterer seg et par år tilbake i tid, og mye har skjedd siden den gang. Både på kunnskapssida og også med situasjonen både i Norge og i verden. I den siste tida så har vi sett noe av den sårbarheten som ligger i en globalisert og tett sammenkoblet verden. Vi har fått demonstrert hvordan risiko sprer seg, hvordan risiko bokstavelig talt smitter på tvers av landegrenser. Og flere av de temaene som er tatt opp i denne utredningen har også vært diskutert nå i den pågående krisen. Blant annet det her med risiko knyttet til verdikjeder og forsyningskjeder. Det er kanskje også sannsynlig at risikobildet knyttet til klimaendringer, konsekvenser av klimaendringer, vil være annerledes etter koronakrisen enn det det var da vi gjorde denne utredningen. Likevel, som jeg nevnte, så var utgangspunktet for å gjøre utredningen, det var å danne et grunnlag for å få mer kunnskap, peke på noen områder der man trenger å vite mer. Og det utgangspunktet ser ut å stå seg fremdeles. Selv om vi har mer kunnskap, vi vet vi har en del innsikt både i grenseoverskridende klimarisiko og andre klimarelaterte risikofaktorer, så er det fortsatt behov for mye mer kunnskap på mange områder. Og ikke minst når det gjelder det med hva det her kan bety på lokalt nivå. Og det bringer meg over til veien videre. Som også det her webinaret og andre arrangementer og mange aktørers bidrag viser, så er klimarisiko et fagfelt i sterk utvikling, et ganske nytt fagfelt. Mye skjer.
Også Miljødirektoratet jobber videre med det her tema. Og som flere av dere sikkert kjenner til, så fikk Norge sin første NOU om klimarisiko på tampen av 2018. Klimarisikoutvalget som leverte NOU-en, de peker blant annet på det her med indirekte konsekvenser, de skiller mellom direkte, bruker betegnelsen direkte og indirekte, der direkte handler om klimaendringer som treffer i Norge, og indirekte går på den her internasjonale dimensjonen, det her med grenseoverskridende, som jeg kalte det her. Og klimarisikoutvalget peker på at de indirekte konsekvensene kan bli det som får størst betydning for norsk økonomi på sikt. Klimarisikoutvalget og NOU-en pekte også blant annet på kommunens viktige rolle i det å sikre et klimatilpasset samfunn, og at denne rollen bør styrkes, og at vi trengte mer kunnskap om hvilken klimarisiko kommunene i Norge i dag eksponert for. Som en del av oppfølgingen av NOU-en om klimarisiko, så jobber Miljødirektoratet nå i 2020 med, på oppdrag fra Klima- og Miljødepartementet med å videreutvikle kunnskapen om klimarisiko i kommunene. Og vi vil se på hvordan det her arbeidet med klimarisiko lokalt kan styrkes. I det her arbeidet så skal vi blant annet kartlegge kommunens forståelse av og arbeid med klimarisiko. Og vi skal forsøke oss på å få gjort noen mest mulig helhetlige analyser av klimarisiko for et utvalg kommuner for å få mer innsikt. Så vi i Miljødirektoratet, vi kommer forhåpentligvis tilbake med mer kunnskap på det her feltet, om ikke så alt for lenge. Før jeg gir meg, så har jeg tatt med en lenke til utredninger som jeg nå har snakket om, for dem som er interessert å se nærmere på det. Og så har jeg også tatt med lenke til en oppfølgingsrapport som vi fikk gjort i etterkant, som også EU gjorde, hvor de så nærmere på kunnskap om og håndtering av grenseoverskridende klimarisiko i noen europeiske land. Så det går an å ta en nærmere titt på for dem som er interessert i det. Og ellers er det selvfølgelig bare å ta kontakt for hvis noen har spørsmål eller ellers innspill til Miljødirektoratets arbeid. Og da sier jeg takk for meg. Tusen takk skal du ha, og det minner meg også om en annen ting som jeg skal si at vi kommer til å sende ut presentasjonene som dere har holdt her i dag, enten senere i dag eller i morgen, og vi sender det ut til alle som er påmeldt dette webinaret sammen med et opptak av filmen også. Da er det kommet inn noen spørsmål til deg, Ane, der står det. Klima og korona, løsning også internasjonalt pluss lokalt. Pakistan var bru mellom Kina og Vest for 50 år siden. Hva kan vi fra Norge bidra med for øst og vest, nord og sør samarbeidet i denne konteksten? Det var ikke noe lite spørsmål. Nei, det var ikke noe lite spørsmål. Jeg vet ikke om det ligger til hverken miljøforvaltningen eller meg personlig å svare på det. Egentlig, det er jo mange interessante spørsmål. I koblingen mellom klimakrisen, klimaendringer og den pågående krisen, men jeg tror ikke at jeg skal begi meg ut på svar på det spørsmålet her. Men et stikkord her er vel samarbeid egentlig, på tvers av landegrensene også? Samarbeid er vel alltid et godt stikkord, og det å prøve å bygge robusthet er jo et stikkord når det, i klimatilpassningsarbeidet, og når man snakker om klimarisiko generelt, hvordan kan vi som samfunn innrette oss sånn at vi er mest mulig robust for risiko og fremtidige kriser. Og der er vel ikke løsningen det å isolere seg mer, det tror jeg nok ikke. Men jeg vil bare komme en kommentar til noe av det du sa, og det gjelder dette med matvaresikkerhet som har blitt ytterligere aktualisert nå gjennom koronakrisen. Og de, både klimakrisen og koronakrisen, de på en måte samler seg litt også i dette med matsikkerhet. Og jeg kom på, i forbindelse med en bitteliten rapport, eller en bitteliten pamflett, som vi lagde sammen med Kommunalbanken, Klimastiftelsen og Kommunalbanken, der sier forsker Bjørn Samset at
kommunenes viktigste oppgave nå, eller en av de viktigste, det er å ta vare på matjorda si. Fordi at man vet så lite om matsikkerheten i et klimaperspektiv, men vi vet at matsikkerheten kan bli mer truet enn den har vært før. Og at selv om ikke det virker økonomisk fornuftig nå kanskje å la matjorda ligge, så er det fornuftig i et langt perspektiv. Hva tenker du om det? Jo, det er jo det er bekreftet i det som vi har sett på her, for det om den utredningen her er jo gjort, det er jo den skraper jo på en måte bare i overflata, men den sier jo egentlig det som vi nå har sett og som det har blitt argumentert for i den pågående krisen, nemlig at det kan være behov for å rigge seg litt annerledes i Norge med tanke på risiko for matsikkerhet, eller matusikkerhet da. Mm. Tusen takk for at du tok deg tid til denne kunnskapsdelingen. Vi må gå videre i programmet. Jeg har et spørsmål til som jeg blir insistert på å komme med her. Skal vi se. Kan du si litt mer om analysene i utvalgte kommuner? Hvilke kommuner skal dere analysere, og hvor langt er arbeidet kommet? Det kan jeg gjerne si mer om, fordi det er der skal vi søke hjelp eksternt fra, og vi har en konkurranse liggende ute på Doffin nå. Der vi skal håpe å få gode tilbud i den konkurransen, så at arbeidet kan bli best mulig. Vi har ikke avgjort hvilke kommuner vi konkret skal se på, men vi tar utgangspunkt i vårt klimatilpassningsnettverk for bykommuner, som kalles for I Front-nettverket. Så vi regner med å håpe at vi skal rekruttere noen kommuner derfra. Vi skal se på 2 til 3 kommuner, og prøve å gi et helhetsbilde, prøve å integrere ulike aspekter og ulike former for klimarisiko i en sånn analyse på kommunenivå. Og når er fristen for å melde sin interesse her? Fristen for å levere tilbud i den konkurransen er 10. mai, som hvis man hiver seg rundt, så har man fortsatt muligheten. Takk skal du ha. Da hører vi sikkert mer fra deg senere. Vi skal Takk for meg. Over på, jo, bare hyggelig. Neste taler, eller innleder i dag, det er jo Torunn Brånå, der ser jeg du dukker opp i bildet. Du er fagansvarlig for grønn finans i nettopp Kommunalbanken, og du har jobbet med tema klimarisiko i flere år, og var ikke minst da involvert av Kommunalbanken sammen med Cicero Senter for klimaforskning, utarbeidet det klimarisikoverktøyet og det nettstedet som dere har, der man kan lese om klimarisikoen i alle kommunene i Norge, og der man også kan få trinnvis hjelp til å komme i gang med eget arbeid om klimarisiko. Der blir man nesten tatt sånn steg for steg, sånn at man får god hjelp der, og det anbefales på kommunalbanken.no. Så til deg, Torunn, du skal snakke om overgangsrisiko og gi oss kunnskap om hvordan en strammere klimapolitikk, for den blir strammere og strengere etter hvert, og også ny teknologi også, hva det kan ha å si for de kommunale investeringene. Vær så god. Tusen takk. Takk for fin introduksjonene. Jeg jobber jo i Kommunalbanken, og så er jeg med å arrangere dette seminaret her, og jeg tenkte jeg kunne begynne med å si bare litt grann om hvorfor også i Kommunalbanken er så opptatt av dette her med den lokale klimariskoen. Og det er jo rett og slett fordi at oss låner ut veldig mye penger til kommuner og fylkeskommuner over hele landet. Så er det jo en statlig bank som er et av Kommunal- og moderniseringsdepartementet, og som egentlig har som eneste oppgave å låne inn penger internasjonalt og låne det utad til kommuner og fylkeskommunesektoren i Norge. Så er det 300 milliarder kroner utlånt åt alle norske kommuner, som jo gjør at oss er veldig opptatt av ulike typer risiko som berører den sektoren. Da. Så det er litt av bakgrunnen. I tillegg så kan jeg nevne at oss har lånt ut til de 300 milliardene, så er ca. 21 milliarder lånt ut som det vi kaller for grønne lån, som er litt rimeligere lån til klimariktige investeringer i kommunene. Det har jeg ikke tid til å prate om i dag, men hvis dere er interessert i å høre mer om det, så bare ta kontakt eller gå inn på nettsiden vår, så trekk oss gjennom og prate om det senere, for det er jo litt relevant med tanke på å finansiere de her klimariktige investeringene. Ok, dere som var med på webinaret førre uke, dere fikk jo en fin introduksjon til de her ulike formene for klimarisiko til Lars-Henrik i Klimastiftelsen.
Og det som jeg skal konsentrere meg om i dag, det jeg kaller for overgangsrisikoen, som er altså handler om at nye strengere klimapolitikk, teknologisk utvikling, nye avgifter kanskje, forbud, rett og slett kan endre verdien på eiendeler, endre verdien på investeringer eller på selskaper. Og for kommunene så vil jo det kanskje ha aller størst effekt indirekte gjennom at det har påvirkning på det lokale næringslivet og slik sett på skatteinntektene. Men også mener at det kan jo ha en effekt på de investeringene som kommunen gjør selv. For å illustrere det så synes jeg egentlig at denne figuren her er litt fin. Fordi det jo slik at når kommunene, når det ikke kommunene eller fylkeskommunene, gjør investeringer i dag, så gjør dere det utifra et veldig langt tidsperspektiv. Hvis dere bygger et bygg i dag, så skal jo det gjerne ha en økonomisk levetid på kanskje 40 år, og en rent sånn fysisk levetid, faktisk levetid, kanskje på 100 år eller mer. Og da er også opptatt av at man ser på ulike risikofaktorer som kan gjøre seg gjeldende i løpet av levetiden til de prosjektene. Så for et bygg da, som dette eksempelet her viser, som bygges i 2020, så vil jo det da ha økonomisk levetid frem til 2060, som jo er forbi 2050, og de klimamålene også er satt for 2050. I klimaloven så heter det jo at vi skal kutte utslippene med 80-95% innen 2050. Og for at den ikke skal bli påført ekstra kostnader i løpet av levetiden til det bygget, for å oppgradere det for eksempel, så mener oss at den bør så langt enn mulig prøve å ta innover seg den, så ha investeringer i dag da, som tåler de kravene som vil komme for eksempel til et bygg i løpet av den tiden. Og så vet vi i tillegg at temperaturen vil jo fortsette å stige i den perioden etter alt å dømme. Som er jo tegnet inn her, som da stiller krav til klimatilpassning i det samme bygget. Men det skal sikkert prate så mye om i dag. Men det jeg har lyst til at dere skal ta med dere fra denne figuren her, det er at når vi prater om klimarisiko, så prater vi ikke om klima som en utifra et liksom idealistisk perspektiv, eller fra en sånn moralsk perspektiv, at vi må kutte utslipp fordi det er det riktige å gjøre. Men det handler om en egen interesse, at oss har en egen interesse som kommune i å tilpasse oss den utviklingen som kommer, slik at oss ikke går på tap eller store ekstra kostnader. Og det jo selvsagt noe banken er opptatt av. Så derfor så har oss, som Anne sa innledningsvis, logget et klimarisikoverktøy med god hjelp fra Cicero. Der det går an da å gå inn på hver enkelt kommune og få opp en del klimarisikorelatert informasjon på kommunenivå. Og så må jeg bare beklage at den er foreløpig på gammel kommunestruktur, men også driver med en større omlegging til den siden. Så det kommer til å komme både ny kommunestruktur og for så vidt en del nye funksjoner i løpet av nærmeste fremtiden. Så gå inn og sjekk den ut, og så kommer jeg gjennom med tilbakemeldinger hvis du har det, fordi dette her er noe gå og jobbe med akkurat nå, med å utvikle den videre. Men det var også klimarisiko konkret i investeringer, og da med tanke på særlig med klimapolitikk, som også skal dykke litt djupere inn i nå. Og da gjelder det å prøve å se for seg kan politikk, det kan komme til å komme, og det er jo ikke like lett støtt nødvendigvis. Men oss ser jo noen ting som kommer. Og denne figuren her synes jeg er fin. Den er fra Miljødirektoratet sitt kunnskapsgrunnlag for lavutslippssamfunnet. Den er et par år gammel, men jeg vil si den fortsatt er gyldig. Der jeg ringer rundt de sektorene der kommuner og fylkeskommuner typisk har egne investeringer, altså transport, bygg, avfall, energiforsyning, som er å inkludere avfallsforbrenning. Og der ser vi også at det skal tas ganske betydelige utslippskutt i de sektorene frem mot 2050 i de her to scenarioene som Miljødirektoratet har satt opp her.
Og så har jeg nå senere fått Klimakur, som jo jo listet opp en del tiltak som berører de her sektorene i ikke-kvotepliktig sektor. Som indikerer hvor det kan komme til å komme strengere politikk for utslippskutt. Så etter som oss nærmer oss 2050 og nærmer oss de her små boksene her, så må oss forvente at det kommer stadig strengere tiltak for å liksom tvinge oss over i de lavere utslippene. Og derfor så mener oss at det kan være på sin plass å gjøre en liten sånn klimapolitikk-sjekk til investeringer som en står om for i kommuner og fylkeskommuner. Så spørsmålet kanten skal gjøre en slik klimasjekk til investeringene. Og jeg har jo heller ikke noe spåkule, så jeg vet ikke akkurat hva det kommer til å se ut, men det er jo noen problemstillinger som det går an å sette opp allerede nå. For eksempel om bygg og anlegg har de beste tilgjengelige løsningene for energibruk, og ikke minst energieffekt, som jeg tror blir viktigere og viktigere fremover. Om bygget er tilrettelagt for fremtidens mobilitet, altså om det er sentrumsnært, om det er tilgjengelig med kollektivtransport, tilrettelagt for elbillading og så videre. Kommunene har jo ganske mye anlegg for vattenavløp og renovasjon. Er de tilrettelagt, eller blir de tilrettelagt for mest mulig sirkulær ressursgjenvinning og så videre? Og så det her med kjøretøy i sekundærverdi, for eksempel hvis en kjøper inn dieselbiler i dag, er jo også noe det går an å tenke på. Og det fine med det her er at hvis en kan svare ja på alle de spørsmålene her, så er det både bra for miljøet, og det vil antageligvis også være bra for kommunens økonomi, i hvert fall på litt sikt. Mens hvis en svarer nei, så kan det jo bety at det vil komme krav eller kostnader i løpet av investeringen sin levetid. Som en dame å ta inn over seg. Så det er altså et lite tips til dere som er klimarådgivere, eller til dere som jobber med å forberede politiske saker, og gjerne vil at klima og miljø skal bli vektlagt der. Og det er å bruke klimarisiko som inngangsport, for da hekter den ihop liksom, klima og økonomi. Og så får en forhåpentligvis litt mer gehør, enn om en bare prater om klimarisiko, at den har et ansvar for å kutte utslipp. For eksempel. Og så et viktig poeng å ha med seg at denne omstillingen her handler ikke bare om risiko, det handler om store muligheter for kommuner og fylkeskommuner, og for så vidt for kommunale selskap. Dette eksempelet her er fra Bergen, med et prøveprosjekt som BIR var involvert i, med å produsere noe som kalles for karbonnanofiber fra CO2-en fra avfallsforbrenning. Det er et veldig godt eksempel på at den liksom raffinerer de råvarene som kommunen sitter på i avfallet og gir grønne arbeidsplasser samtidig. I hvert fall hvis den lykkes med det. Jeg vet ikke hva det har gått. Men jeg tenker at det med arbeidsplasser er jo særlig viktig nå som det private næringslivet kanskje kommer til å slite i en periode. Så helt til slutt så vil jeg bare oppfordre til at dere tenker langsiktig investeringene selv nå som det kniper litt med den koronasituasjonen hos deg. Et eksempel her er fra Bastøferien, der de har vurdert å utsette elferieinnfasingen fordi at de har tapt så mye billettinntekter i det siste. Jeg ser jo at KS anslår at det økonomiske tapet for kommunene knyttet til korona er kanskje mellom 12 og 20 milliarder kroner, så det er klart at det blir knallharde prioriteringer fremover. Men jeg håper at dere bruker risikotilnærmingen når dere argumenterer for å prioritere klima og miljø i investeringene fremover, og at dere når gjennom med det. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Torunn Brånå. Jeg kom på en ting mens du snakket, og det gjelder dette med at også overgangsrisiko, det dreier seg også om arbeidsplasser. Og nesten alle kommuner i Norge har i dag arbeidsplasser og verdiskapning knyttet til petroleumsnæringen. Mange små og store underleverandører, og vi hadde jo et intervju på klimarisiko.org hos Klimastiftelsen med Lars Wang, som er samfunnsplanlegger nylig, og han sa at det gjelder også å huske på at det truer en form for fraflytting bak her, et sted hvis man ikke passer på
næringslivet sitt i sin egen kommune. Og mange små kommuner kan være ekstra sårbare akkurat når det gjelder dette med arbeidsplassene, fordi de kanskje ikke har veldig mange. Så også næringslivet må være oppmerksom på at det ikke sikkert man kan få levert det man har gjort før. Man må passe nøye på det. Da, hvis det noen spørsmål til Torunn Brånå, hvis ikke så kan neste mann nå logge seg på, det Eivind Juncker. Så kan jeg jo bare anbefale igjen hjemmesiden til kommunalbanken.no, og så kan jeg også anbefale klimarisiko.org. Der ligger det mye stoff for de som vil gå dypere inn i materien. Så da venter vi egentlig på den godeste Eivind Juncker fra Universitetet, Nord Universitet. Der ser jeg deg, vet du. Tusen takk til deg, Torunn, og da går vi videre på neste mann fra overgangsrisiko til juss. Og just det har jo blitt et vanligere tema i kombinasjon med klima. Og fordi klimaendringene de koster allerede dyrt, og de kommer til å koste enda dyrere de neste årene, og da melder jo uvegerlig dette temaet just seg. For hvem har ansvar for skadene som kommer som følge av utslippene? Og ikke minst, hvem skal betale? Og i dag så skal vi lære litt om hvilket ansvar det offentlige har for tilstrekkelig klimatilpassning ut fra et juridisk perspektiv. Og du, Eivind Juncker, du er jo da førsteamanuensis ved det som kalles Fakultetet for samfunnsvitenskap ved Nord Universitet. Vær så god fra Levanger. Tusen takk, Anne, og tusen takk til både Klimastiftelsen og Kommunalbanken, Vestland Fylkeskommune og Klimavartene Vestfold for muligheten til å delta her i dag. Selvfølgelig et bittelite skår i gleden å ikke kunne dra til Bergen, for Bergen i mai er jo en av de vakreste opplevelsene man kan få. Men i stedet så får jeg da lov til å invitere dere hjem på mitt ringe hjemmekontor her på Nord avdeling Skattval. Som du sa, så er det sånn at vi jurister, vi har jo en tendens til å dukke opp som paddehatter når ting går gærent og koster penger. Og det er jo også uvegelig litt sånn presentasjonen min vil utspille seg i dag. Kanskje litt mer fatalistisk. Vi har sett både forrige uke og i dag litt mer sånn muligheter og tilpassningsperspektivet. Her kommer da et innlegg som dreier seg om når ting går galt. For det er jo sånn at når vi snakker om risiko, så er det jo en ikke umulighet, altså en tilstedeværende sjanse for at et konsekvensbilde utløses, altså at et eller annet koster penger. Vi snakker jo gjerne om, eller i økonomisk sammenheng ofte om både positiv og negativ risiko, men når det gjelder klimatilpassning så handler det veldig ofte om de negative risikoene, altså risikoen for tap. Og spørsmålet er jo da hvem som skal betale. En litt sånn inside om advokater, for vi har jo noen år som advokat også på bakken, og det er jo hemmeligheten der, at uansett hvem som vinner og taper, så får jo advokaten betalt, men det er en annen historie. Erstatningskrav er jo en del av det som kalles ansvarsrisiko, som Lars-Henrik var innom i forrige uke, og Torunn også nevnte så vidt i stad. Ansvarsrisiko er jo den risikoen alle, men i denne sammenheng kommunene, løper for å bli erstatningsansvarlig for andres tap og skader som følge av klimaendringer eller klimapolitikk. Definisjonen har jeg plukket fra den utmerkede rapporten om klimarisiko fra Klimastiftelsen, som var bygget på Mark Carneys gode arbeid. Og jeg tenkte å bruke tiden min nå på å putte dette inn i et rettslig rammeverk. Sikkert mange som har dyppet tåa i jussens badekar i løpet av karrieren, men for å ha et felles utgangspunkt for å forstå hva dette dreier seg om, så tenker jeg det er greit å begynne på bunn. Og i jussen så har vi tre såkalte grunnvilkår for erstatningskrav, altså hvis en person eller virksomhet skal være erstatningsansvarlig, så er det tre grunnvilkår som må være til stede. Og det er da henholdsvis et erstatningsgrunnlag, et ansvarsgrunnlag. Den kan enten være satt i lov, eller det kan være et ulovfestet ansvarsgrunnlag.
men da et eller annet akseptert juridisk grunnlag for at erstatningsansvar foreligger. På den andre siden må det være en skade eller et tap som har oppstått, og det tredje såkalte grunnvilkåret en tilstrekkelig sammenheng mellom dette. Og så skal jeg forsøke å knytte dette her sammen med kommunens virksomhet. Ser på definisjonen igjen, så beskrives det som erstatningskrav knyttet til beslutninger eller mangel på beslutninger, som på en eller annen måte kan knyttes til klimapolitikk eller klimaendringer. Og da jeg først nødt til å gjøre en liten begrensning, fordi kommuner har jo mange roller og mange hatter. Kommuner jo som oss andre også eiere, grunneiere eller eiere av bygninger. Noen har infrastruktur, kommuner naturligvis naboer, kommuner også arbeidsgivere eller kunder eller avtalepartnere på annet vis. Sånn at kommunen kan opptre som aktør i mange sammenhenger, men det jeg skal nå begrense meg til det som dreier seg om den offentlige virksomheten, altså kommunen, når kommunen fatter vedtak, og hvordan erstatningskrav da kan oppstå som konsekvens av offentlige vedtak. Da vi i forvaltningsretten, og i forvaltningsretten så forvalter jo offentlige organer ressurser og makt på vegne av oss borgere, og derfor har vi også en god del regler om hvordan det skal gjøres. Offentlige vedtak skal bygge på en hjemmel. Det må være en myndighet som gitt til organet gjennom enten en lov eller forskrift. Der vi tilbake til samfunnskontrakten, hvor vi borgere gir Stortinget lov til å gi lover som skal gjelde oss alle. Forvaltningen bruker da disse som grunnlag for å bestemme det de gjør. Så det også sånn at det en god del regler om hvordan forvaltningen skal gjøre det, det som kalles saksbehandling. Og for at offentlige vedtak skal bli gyldige og gode, så har vi også en egen lov, forvaltningsloven med generelle regler. Der har vi blant annet om utredning, altså hvordan saken skal forberedes, om habilitet, hvem som kan være med å bestemme saken, om innsyn for parter, offentlighet og klage og den type ting. Saksbehandlingen sikrer blant annet tilliten til at avgjørelsene riktige, at de skjer på en riktig måte. Sist men ikke minst, den siste komponenten i et forvaltningsvedtak fakta, det faktiske grunnlaget og forholdet til saksbehandling. Der det naturligvis nært. Hvis man har en dårlig saksbehandling, så det stor risiko for at man kommer til feil fakta i avgjørelsen. Men så det også sånn i noen tilfeller at man har en god saksbehandling, men av en eller annen ikke har tilgang til de korrekte faktaene. Så man kan også ende opp med et vedtak som bygger på feil fakta, uten at det objektivt sett noe å klandre forvaltningen for. Og da kommer vi til det som vurderingstemaet for ansvarsgrunnlaget. Kommunen kan bli erstatningsansvarlig. Det et alminnelig uaktsomhetsansvar. Hvis kommunen av en eller annen grunn har opptrådt uaktsomt eller klanderverdig eller kulpøst for å kline til med en skikkelig god gammel latinsk betegnelse. Har kommunen opptrådt utenfor hjemmelen, for eksempel gitt en tillatelse til å bygge et sted det ikke skulle vært gitt tillatelse, eller har kommunen slurva med saksbehandlingen og hoppet over noen høringer, eller ikke involvert, eller varslet de som skulle vært varslet, eller brukt for lang tid, eller brukt for kort tid, og så videre, så kan det slå feil ut og være et ansvarsgrunnlag. Eller man kan rett og slett ha feil fakta, feil oppfatning om fakta. Der er det tilfeller, for eksempel hvor man har grunnforhold på et sted man skal bygge, som man undersøker på normalt vis, men at det grunnforhold som ikke viser seg før man faktisk begynner å grave. Da kan vedtaket være feil, selv om da man hadde gjort en tilstrekkelig undersøkelse. Så det da grunnlaget for et eventuelt erstatningsansvar, eller et ansvarsgrunnlag, det første hovedvilkåret i et ansvar knyttet til klimatilpasning. Så skal vi over på en konkret sak og vilkåret skade, og dette jo Kvam-saken. Noen har sikkert vært borte i den. En interessant, litt trist sak, men veldig interessant for
og som driver med klimatilpasning og særlig erstatningsansvar oppgjør etter klimarelaterte skader. Dette er samme sted, Kvam i Gudbrandsdalen, som ble rammet av flom både 2011, pinseflommen. Det har jo forundret meg snart blitt 10 år siden, men så kom det også en ny flom, samme elveleie i 2013. Og det som var spesielt da, var jo at samme eiendom ble skadet i 2011. Kommunen etter en del frem og tilbake ga tillatelse til å bygge opp huset på samme tomt. Og så kom 2013-flommen og skadet samme eiendom en gang til. Og da fikk jo forsikringsselskapet av forståelige grunner nok og mente at her burde kanskje kommunen ha satt ned foten og sagt nei til å bygge opp, fordi her var det åpenbart fare. Så etter at flommen da hadde tatt huset for andre gang, så saksøkte, først krevde forsikringsselskapet skaden dekka. Det gikk ikke Nord-Fron kommune med på, og saken endte da til slutt i retten. For det som da var det store spørsmålet var jo om da sammenhengen mellom den skaden som åpenbart var på plass, og kommunens saksbehandling var tilstrekkelig sammenkoblet til å utløse erstatningsansvar. Og her, for å illustrere denne sammenhengen, er da kartet, det kan være litt smått for noen muligens, men dette er da Gudbrandsdalen. Nederst i bildet under vilkårene mine så går Gudbrandsdalslågen og E6-en og jernbanen så vidt. Og så er det Kvam sentrum, og fra toppen og nedover så går da denne elva som var problemområde i disse to sakene, eller i flomtilfellene. Garantert litt upresis uttale, men jeg tror elva heter noe sånt som Vekleåa. Torun tror jeg vokste opp i nærheten, så du kan korrigere etterpå i chatten, eller på annen måte. Men i hvert fall, den røde prikken, der lå dette huset. Og elva kom dundrende nedover og tok med seg masse løsmasser i 2011, og så skulle NVE inn og sikre. Og det var da premisset for å tillate oppbygging var at det skulle bli sikkert. Og ser vi på luftfoto fra eiendommen, så er det da henholdsvis 2010 før den første flommen oppe til venstre, 2011 oppe til høyre, etter at Vekle har vært og ryddet litt i hagen og deponert litt grus. Nede til venstre så ser vi gjenoppbygd hus, eller nytt hus, i 2012. Og der ser vi også at NVE har vært og plastret og ordnet litt i elveløpet. Og til slutt, nederst til høyre, da, 2013, hvor elva igjen har vært på ferde. Og det er grus langt opp etter husveggene. Poenget her var jo at det var en spesiell situasjon for forsikringsordninga også, hvor tomteverdien ikke ble erstattet, sånn at huseieren fikk ikke noen erstatning for tapt tomt hvis kommunen hadde sagt nei, og kommunen sto da litt i en skvis. NVE var i ferd med å sikre elveløpet, og det var antatt at det ville bli trygt når sikringstiltakene var ferdige, og frem og tilbake om dette her var tilrådelig å gi tillatelse til. Men kommunen kom da til slutt på høsten i 2011 til at det skulle gå greit å bygge opp, forutsatt at NVE gjorde de tiltakene som de var i ferd med å hadde i gang satt. Så ville jo tilfeldighetene det sånn at det kom en ny flom før NVE var helt ferdig, og den var så fikk store nok konsekvenser til at i dag så er den eiendommen ikke bygd, og erstatningsreglene eller forsikringsreglene for naturskade er også endret. Sånn at akkurat denne saken ville kanskje ikke blitt den samme i dag, men den er veldig illustrerende, for hvis vi ser på det som da skjedde i rettssaken, her er da partenes argumenter, og de som husker 3-4 lysark tilbake husker jo da disse komponentene i et vedtak og hva som kan gå feil, så er den her veldig pedagogisk og illustrerer godt hvorfor det er nødvendig å ha dette her på stell, og også hvordan det kan få betydning for klimatilpasning og fremtidig ansvarsrisiko for kommuner. Fordi forsikringsselskapet mente for det første, eller de mente at loven var brutt,
kommunen hadde gitt en tillatelse i strid med loven, fordi i loven så står det at tomter som skal bygges skal ha tilstrekkelig sikkerhet. Det mente med gjensidig at kommunen hadde overtrådt og gitt en tillatelse som ikke skulle vært gitt. Kommunen på sin side mente at dette formuleringen tilstrekkelig er en skjønnsnorm og dermed må tilpasses forventninger. Hvis man bor klost opp i en elv og det akkurat har vært flom, så er det en del av livets harde realitet at det også kan komme en flom igjen, og at dermed da kommunens ansvar etter loven, altså ramma som loven gir, er mulig å tolke. Det andre elementet i et vedtak er jo saksbehandlingen, og forsikringsselskapet Gjensidige tok jo også det opp. De mente at her hadde kommunen gjort for slett arbeid. De hadde ikke gjort de undersøkelsene som forvaltningsloven og plan- og bygningsloven forutsetter når man skal gi en byggetillatelse. Hadde kommunen gjort de trinnene og fullført saksbehandlinga på en tilstrekkelig måte, så ville denne tillatelsen ikke blitt gitt, mente forsikringsselskapet. Kommunen på sin side mente derimot at dette var godt nok og i tråd med forutsetningene for å gi tillatelser av den type. Og sist men ikke minst, og som en naturlig konsekvens da, av tidligere påstander, så mente Gjensidige at saken bygget på feil fakta. Altså kommunen hadde lagt til grunn en for lav sannsynlighet for flom, en sannsynlighet da, som lå under forskriftsgrensa i byggteknisk forskrift. Hvis kommunen hadde undersøkt godt nok, så hadde den funnet at det var høyere risiko og dermed lagt til grunn riktig fakta. Kommunen derimot påpekte at dette var en situasjon med lite oversikt og heller ikke klar, eller det fantes ikke den kunnskapen som Gjensidig mente man ville ha fått om man hadde undersøkt, og dermed så hadde man uansett endt opp med de samme anbefalingene. Alt til slutt så påstod også kommunen at huseier da var en alternativ skyldig i denne saken. Konklusjonen som lagmannsretten kom til var at det må vurderes ut ifra den på søknadstidspunktet tilgjengelige kunnskap, og momentene som da ble vurdert var fareindikatorene som var kjent, altså at det var godt flom der, de faktiske undersøkelsene som kommunen hadde gjort, og hvilke råd og anbefalinger som de hadde fått. Og her var samarbeidet med NVE og konsulentselskaper tett, og ble også avgjørende. Det som jeg vil at dere skal sitte igjen med, er at dette her er et felt som utvikler seg raskt, og kunnskapen er stadig økende. Hadde dette skjedd i dag, så hadde kanskje resultatet blitt et annet. For husk at dette var 2011, og siden 2011 så har vi fått en stortingsmelding om flom og skred, vi har fått en stortingsmelding om klimatilpasning, vi har hatt en NOU om overvannshåndtering, vi har hatt en NOU om klimarisiko, og forståelsen av klima som faktor og som driver av naturskader er en helt annen i dag enn bare tilbake i 2011. Så dette var et eksempel, veldig kort fortalt. Jeg prøvde å overbevise Klimastiftelsen om at jeg burde få hele del 2 av dette seminaret til å snakke om dette spennende temaet, men jeg fikk dessverre bare ett av innleggene. Men tusen takk for tiden, Anne. Jeg ser du klør etter å stille spørsmål. Jeg tenker som så at du gjerne kan komme tilbake og snakke mer om dette i en annen sammenheng, så tusen takk skal du ha, og det var hyggelig å se som du har det hjemme. Så det var et ord som jeg spesielt sitter igjen med etter det du har sagt, fordi at i små og store kommuner så koker jo dette ned til menneskelige vurderinger også. Og man sitter gjerne der som en kommunepolitiker eller en ansatt i kommunen, og man ønsker å gjøre det bra, og man ønsker å gjøre det godt for alle, og da er dette ordet å komme i skvis. For en ting er juss, men det er jo også menneskelige vurderinger som ligger i grunn av, og jeg vil se for meg at fremover med mer nedbør, mer ekstremvær, så vil man komme i skvis når noen har lyst til å bygge eller gjenoppbygge, og kanskje man ikke bør det. Hvilket råd har du å gi? For, og ja, det er åpenbart det som er problemstillingen, fordi dess mindre forhold, dess nærmere sitter man det gjelder, og Nord-Fron kommune var nok definitivt i en skvis. Det som har skjedd siden den saken er at naturskadeforsikring
Ordningen har blitt endret så at også tomteverdien dekkes hvis man blir nektet å gjenoppbygge på samme sted. Men dette kan jo også være, som vi var innom, matjord I Ane sitt innlegg og verdien av det, og det kan være interessekonflikter. Mitt råd å tenke langsiktig og være den forvalteren av offentlige midler og offentlige verdier som man faktisk har fått ansvar å være som politiker. Det arealforvaltning handler om å fordele ressurser, og det alltid noen som øker eller får fordeler på bekostning av noen andre. Og så kan da bekostningene enten deles av storsamfunnet, eller det kan være for noen enkelte. Men som politiker og som planmyndighet så har man faktisk fått et ansvar for å se helheten og ta samfunnets interesser som en betydelig del av vurderingen når man skal avgjøre også enkeltsaker. Så det å være sitt ansvar bevisst og se også noen ting jeg glemte å nevne I oppramsningen. Vi har fått en statlig planretningslinje for klimatilpasning, hvor da også kommunene har fått føringer, men også klar ryggdekning da, for å si nei hvis det noen som ivrer veldig med å få bygge helt ned I strandkanten og har en kjempefin tomt som de ønsker å bruke til et eller annet. Jeg synes klimaspørsmålet ofte får frem hvor viktige lokale politikere og folk som jobber I kommunen, hvor mye makt de har og hvor mye myndighet de har til og også ansvar for å være gode forvaltere. Da. Så det synes jeg du oppsummerte egentlig veldig fint. Det et spørsmål som kommet inn her, der man spør, hvordan tar jussen innover seg en framtid man ikke kan forutsi? Og hvordan vil etter din mening forsikring påvirkes? Det en som heter Anders som spør om dette. Kan du svare kort på det? Ja, utgangspunktet at tiltak skal vurderes utifra sin levetid, sånn at et bygg, som Tore nevnte, har en potensiell levetid på 100 år, da skal utgangspunktet være at det står trygt I sin levetid. Det holder ikke at det står trygt I dag og til neste år. For at lovens krav skal være oppfylt, så gjelder det for tiltakets levetid. Så usikkerheten den uunngåelig og en vanskelig faktor å forholde seg til, fordi kunnskapen begrenset, men I utgangspunktet så sier regelverket at det skal være sikkert også for fremtiden. Tusen takk skal du ha, og velkommen igjen til Kommunalbanken og Klimastiftelsen og andre arrangører her I dag. Tusen takk for det. Ja, da skal vi videre til noen som kan by på noe av den kunnskapen som du snakket om nå, Junker, og det Erik Kolstad, for vi veldig heldige her I Norge som har virkelig anerkjente kunnskapsmiljø innen klima og energi, som bidrar både med oppdatert og nyttig kunnskap til Norge, men også til FNs klimapanel I stor utstrekning. Og et sånt miljø, det jo da Bjerknessenteret for klimaforskning I Bergen. Og der jobber neste innleder nemlig, forsker Erik Kolstad. Velkommen. Tusen takk for det. Du sitter også hjemme, eller? Ja, jeg sitter oppe på loftet her, så jeg har ikke like gode omgivelser som Eivind. Men det så veldig koselig ut. Men Erik Kolstad, på del 1 av dette webinaret forrige uke så var et av temaene Norge og klimaendringene. Hva kan vi forvente oss de neste 10 årene? Men denne gangen så skal vi da trekke problemstillingen mye nærmere oss I tid og spørre hvordan kan ulike næringer tilpasse seg været de kommende 3 månedene? Og Bjerknessenteret der du jobber, dere ønsker sammen med flere da å utvikle en yrlignende løsning for langtids- og sesongvarsling. Og tanken jo at dette skal kunne brukes direkte av for eksempel bønder og kommuner for å forberede seg I god tid på værhendelser. Og dette skal du komme inn på nå. Erik Kolstad, du forsker I Bergen. Vær så god. Tusen takk for det. Ja, jeg da forsker på NORS og Bjerknessenteret og har også en stilling på Meteorologisk institutt, som jo da veldig interessert I å utvikle yr videre, og blant annet I den retningen som du nevnte nå, Anne. Ja, da skal vi snakke om den fysiske klimarisikoen. Jeg refererer her til en rapport fra World Economic Forum. De har kommet med en oppdatert versjon, men dette den fra 2019, der de ser på konsekvenser mot sannsynlighet av ulike globale risikoer, altså innenfor alle områder. Nå det sikkert helt umulig å se, avhengig av hvor stor skjerm du har,
Men poenget med denne figuren her som står i rapporten, det at bortover mot høyre, jo lenger til høyre du jo høyere sannsynlighet det for en viss risiko. Og jo lenger oppe du altså langs y-aksen her, så jo større konsekvens vil den risikoen ha. Og de som utmerker seg veldig tydelig helt oppe i høyre hjørne her, det skal jeg lese opp her, det står Extreme Weather Events, det den helt til høyre, som altså da har høyest sannsynlighet av alle risikoene de har tatt hensyn til. Og så det Failure of Climate Change Mitigation and Adaptation, altså det at vi bommer for eksempel på 1,5 eller 2 graders målet, eller i det hele tatt ikke klarer å tilpasse oss fremtidige klimaendringer. Og helt oppe til venstre her, altså veldig høy konsekvens, men lav sannsynlighet, heldigvis, så det da masse ødeleggelsesvåpen, bare for å gi en, for å nevne noen av de andre risikoene her også. Og det som jeg først og fremst refererer til når jeg skal snakke her i dag, det risiko for type ekstremvær. Så her har vi noen eksempler, vi har skred, og vi har stormflo på Bryggen, som skjer oftere og oftere, Bryggen i Bergen her. Vi har flom, og vi har tørke til og med, som nok var kom litt overraskende på veldig mange, inkludert meg selv i 2018, at det i det hele tatt kunne skje i Norge. Og så har vi da stormer, typisk vind og høye bølger og den type ting. Så for å komme litt inn på bakgrunnen for dette med yr, så ser vi et bilde av yr her som dekker da tidshorisonten fra 0 til ca. 10 dager frem i tid. Og grunnen til at det ikke går lenger enn det, at det blir et vanlig værvarsel blir veldig usikkert for mer enn en uke frem i tid. I tillegg så finnes det god del informasjon allerede i dag, det vi kaller fremskrivninger. Blant annet så det som Tore nevnte, disse kommunerapportene eller kommunerisikoprofilene, de da basert blant annet på Norsk Klimaservice Center sin fremskrivninger for Norge. Her ser vi bare et bilde fra en rapport som de har laget, der det står noe om forventet nedbørsendring. Men da det helt mot slutten av århundret igjen. Så den tidshorisonten mellom her, den er på en måte en slags blindzone forløpig. Og inni her så finnes det en del produkter, men de er veldig lite brukt. Det noe som heter månedsvarsel, som da dekker fra 10 dager og frem til cirka en måned frem i tid. Og så er det da sesongvarsel, som jeg jobber mye med, som da går fra 1 til 3 måneder frem i tid. Så er det i tillegg da noe som kalles for dekadevarsling, altså fra cirka 1 år opp til 10 år frem i tid. Og grunnen til at det ikke finnes så veldig mange produkter her, det er at hittil så har kvaliteten på disse varslene vært veldig lav. Som nevnt så er det høy usikkerhet når man går mer enn 10 dager frem i tid, men ved å bruke en annen måte å utvikle varslet på, et mer sannsynlighetsbasert varsel, så har vi kunnet gjøre en god del ting de siste årene innenfor denne tidshorisonten også. Så jeg leder da et prosjekt som går på sesongvarsling. Der har vi med en god del brukerpartnere. Blant annet Trygg Forsikring, som jeg skal nevne litt senere, og BKK, som er en kraftleverandør. Og målet vårt da er å forbedre sesongvarslet for Norge spesifikt. Vi har også en nettside der vi legger ut varsler med jevne mellomrom. Ikke helt en gang i måneden fast, men før hver hovedårstid så prøver vi å legge ut et oppdatert varsel, og vi kommer til å komme med et varsel i rundt 17. mai, som gjelder da for sommeren. Dette varslet her, det ga vi i midten av juni i 2018, altså før den verste tørkemåneden i juli det året der. Det var veldig vanskelig å se detaljene, så jeg zoomer litt inn her og viser samtidig hvordan det faktisk gikk den sommeren der. Hvis du ser helt til høyre her, så er det vårt varsel for juli 2018. Og de røde fargene indikerer der vi forventet at det skulle bli varmere enn normalt. Så vi ser der at særlig i Sør-Norge her, så var varslet at det skulle bli oppimot 2 grader varmere enn normalt. Men hvis vi ser på det bildet i midten, så viser det hvordan det faktisk gikk. Med litt annen fargeskala her, men vi ser veldig tydelig at varslet stemmer
veldig godt på hvor det ble varmt, men det ble en god del varmere enn det vi hadde varslet. Så stort forbedringspotensiale, men vi var ganske fornøyd med det at, at varslet vårt i hvert fall ga en tydelig indikasjon på forhånd om at det kunne bli varmt og tørt. Det vi faktisk gjør for å utvikle disse varslene her, det at vi bruker modelldata, og der, da bruker vi mye de samme modellene som brukes til å lage yr og forskjellige værvarsler. Det som vi gjør i tillegg, det at vi bruker statistikk, altså vi ser på sammenhenger mellom forskjellige ting i værsystemet bakover i tid. Det kan være ting som El Niño, eller stratosfæren, eller snødekke, havtemperaturer. Og så vet vi også det at det er et visst minne i systemet. For eksempel så er det ganske sannsynlig at det blir en kald februar hvis du har hatt en kald januar. Så særlig om sommeren og vinteren så er det et slags minne i systemet som vi da bruker. Mikser alt dette her sammen til et varsel som vi da gir til både publiserer på nettsidene våre, men også gir spesifikke varsler til de brukerpartnerne som er med i dette forskningsprosjektet. Når det gjelder årets sommer, så har, har jeg fått en del telefoner om det, for å si det på den måten, særlig i disse koronakrisetider når folk innser at de kanskje ikke kan reise til utlandet. Og som nevnt så kommer vi med et varsel i midten av mai for juni, juli og august. Men allerede i april så ga vi et varsel for mai, som indikerte at mai sånn temperaturmessig i hvert fall, skulle bli omtrent som normalt i Norge. Nå viser det seg at de mest oppdaterte varslene, disse såkalte månedsvarslene, indikerer at mai kommer til å være en kald måned. Og det kan være dårlige nyheter med tanke på fare for flom, i og med at vi har veldig store snømengder i fjellet, så jo lenger den smelteperioden på våren blir utsatt, jo mer øker den flomfaren. Det skal jeg komme litt tilbake til. Og apropos flom, så nå er jeg litt inne på hvem er det som bruker disse varslene her, hvem er det vi er i kontakt med og har mest dialog sammen med. Her er et eksempel fra Voss kommune. Kommunen er jo selvfølgelig veldig interessert i denne type varsler. Dette bildet er tatt i 2015, men i 2014 hadde de en kjempestor flom på Voss. Og mer eller mindre hver høst virker det som nå, så er den flomfaren til stede. Blant annet i fjor høst så var det stor flomfare, og like før at veien måtte stenges og at det kom inntrenging i bygninger på Voss. Så kommunen er en viktig, veldig viktig aktør innenfor dette. Trygg Forsikring har vi et veldig godt samarbeid med. Og i 2018, altså den sommeren som det var så tørt, så var det faktisk en veldig litt lignende situasjon til det vi har nå. Vi hadde mye snø i fjellet og en lang vinter, altså en kald senvinter og kald start på våren, som gjorde da at det var et risikobilde som så ganske skummelt ut med tanke på Østlandet, der det kunne bli en stor flom på grunn av snøsmelting. Så Trygg agerte på det og ga ut en pressemelding og tok kontakt med alle kundene sine på Østlandet og gjorde oppmerksom på at det nå var en økt flomfare. Og de vurderer også å gjøre det samme i år, fordi vi har litt, nå har vi ikke hatt en veldig kald vinter, men vi har hatt veldig mye snø i fjellet, og da er det fare for en snøsmelteflom om våren. Landbruk er jo en helt åpenbar bruker av dette, og hvis vi ser på andre land, for eksempel i USA, så er landbruket storforbruker av sesongvarsler. I 2018 så tror vi ikke at så veldig mange fikk med seg at det var varslet på forhånd at det skulle bli en tørr og varm sommer. Og jeg er ikke noen ekspert på hva de faktisk kunne ha gjort for å forberede seg på det, men det er jo helt opplagt at hvis man vet om noe på forhånd, så kan man gjøre en del tiltak som gjør at skadene blir begrenset. Nå er ikke disse tallene helt oppdatert, men vi er på over 2 milliarder kroner, tror jeg, i forsikringsutbetalelser og utbetalelser direkte fra staten til bønder som erstatning for dette. Altså tapt avling. Så det er da selvfølgelig kraftbransjen som bruker sesongvarsler til å planlegge sin produksjon. De kan også for eksempel tappe ned reservoarene sine hvis det er stor flomfare.
Nå kommer du opp her, Anne. Det nesten så du reiser deg når... Ja, det akkurat det jeg gjør, for nå må du begynne å avslutte. Tida straks ja. Ute. Det ser du har en foil igjen. Jeg kan i grunn avslutte der. Ja, supert. Du, jeg tenkte på en ting, og det gjelder dette med sesongvarsler. Hvis du tenker at du jobber i en kommune, så må jo dette være nok så genialt hvis du skal planlegge bruk av ressurser. Absolutt. Det er bruk av ressurser, og det er noen som har vært inne på det tidligere her i dag også, at det handler jo ikke bare om å begrense skade, men også å se muligheter. Så innenfor landbruket så er jo det et veldig godt eksempel. Hvis man for eksempel vet på forhånd at det blir gode vekstforhold, så kan man planlegge ut fra det, med tanke på bemanning og andre ting. Jeg tenker også på altså små kommuner med ikke veldig store ressurser, da, men sett i forhold til dette med for eksempel brøyting eller utarbeid, og kunne forvalte ressursene hvis man vet i hvert fall litt mer om hvordan det ser ut i neste par-tre måneder, må være helt kostnadsbesparende, rett og slett. Mm. Ja, vi ser det, og vi har sendt inn en søknad til Forskningsrådet om et stort senter. Jeg kan bare nevne så vidt, siden det var du som dukte opp, så benytter jeg anledningen. Altså, vi har fått med oss veldig mange partnere som er interessert i dette, som vi ønsker da å lage et nytt senter for forskning på klimarisiko. Så her er det både energi og shipping og samfunnsaktører og matproduksjon som er med på dette her. Så interessen er veldig stor, forståelig nok, for dette er veldig verdifullt for mange. Da er det bare å ønske dere lykke til med den søknaden der. Dere er mange om bein akkurat nå, men dette virker jo som en søknad som i hvert fall har potensial til å kunne spare utgifter for mange kommuner. Tusen takk skal du ha. Vi kan gjerne høre mer fra deg senere også. Men nå skal vi videre til noe. Ja, hyggelig. Nå skal vi videre til noen som kan gi rett og slett en praktisk råd for... Selv om klimagassutslippene har gått noe ned nå under koronakrisen på grunn av mindre transport både i lufta og langs veiene, så fortsetter jo mengden CO2 å øke i atmosfæren faretruende. Og i dag kom det fram at 1. mai ble det satt ny rekord for innhold av CO2 i atmosfæren. Det viser tall fra den anerkjente observatoriet i Manua Loa på Hawaii. Og det er 3 millioner år siden atmosfæren hadde like høyt innhold av CO2 som det den hadde nå 1. mai. Å kutte utslipp er derfor maktpåliggende, og også her har jo kommuner og lokalmiljø og næringsliv nøkkelroller. Vi må simpelthen ned i null. Og operasjon nullutslipp, slik går vi frem, det er titlen på neste innlegg, og det skal Helene Frihammer gi oss. Hun er leder for Klimapartner Vestland, som nå er blitt en del av Vestland fylkeskommune. Og Klimapartner er jo Norges viktigste partnerskap for grønn næringsutvikling, og nettverket ble jo startet i Arendal og i Agder i 2009, og har nå spredt seg til mesteparten av Norge. Ikke minst takket være sånne ildsjeler som deg, Helene Frihammer. Dere kombinerer da fokuset på klimagassreduksjon med grønn næringsutvikling, og da skal du få lov til å sette i gang. Vær så god, gi oss metodikken. Og husk alle dere andre som hører på, send inn spørsmål til Helene. Så utrolig kjekt, og håper jeg alle hører meg. Det gjør dere, Anne. Alle tider. Veldig bra. Først og fremst må jeg jo takke for at vi er medarrangør sammen med Norsk Klimastiftelse, Kommunalbanken og Vestland Fylkeskommune på dette her webinaret. Så det er veldig kjekt å kunne være nå i disse tider som et alternativ til det fysiske møtet vi kunne ha. Og vi klimapartnere, vi er jo selvfølgelig veldig opptatt av dette temaet her, og klimarisiko, det er også et viktig verktøy for oss både å bruke med å tenke på risiko, men også på muligheter. Og litt med bakteppet med operasjon nullutslipp som nøkkelord, så har jeg lyst til å gå litt gjennom hvordan vi tenker rundt det her. Først og fremst så har jeg lyst å sitere litt Zero, som hadde en artikkel tidligere for noen veker siden, som sier at koronakrisen på ingen måte permitterer klimakrisen. Og det tror jeg er viktigere å ha i bakhodet enn noen gang, at vi må kunne ha flere tanker i hodet på en gang, og fortsette å jobbe med det grønne skiftet, og ikke ta kortsiktige beslutninger som ikke står seg for
framtiden. Og det selvfølgelig veldig kjekt å se at EU heller, i alle fall tilsynelatende, fremdeles stødig kurs mot sin Green Deal, og at de har på seg ledertrøya når det gjelder det. Og det også beroligende å se at vår egen statsminister fremhever det grønne skiftet fremdeles som en av hovedsatsingsområdene, og også en av de områdene der en skal etablere tiltakspakker for å fortsette å stimulere til det her. Ja, som sagt, målene kanskje viktigere enn noen gang. Altså det her med tydelighet og kunne vise hvor vi skal hen, det handler både om risikohåndtering, men det handler også om å gripe om mulighetene i det grønne skiftet. Tidligere i vinter så etablerte vi i Klimapartnere et oversiktskart. Dette her kan dere studere i mer detalj senere, men dette her handler om å få litt sånn overblikk over hvordan er målsetningene både på nasjonalt nivå. Vi har prøvd å brekke det ned, som dere kan se her i venstre del av bildet. Og så har vi også samlet de målsetningene som nå finnes rundt omkring i de ulike fylkene og de ulike kommunene. Og det vi har sett at byene selvsagt har lagt seg i front i flere år. Våre største byer har satt seg målsetninger om mellom 80 og 100% klimagassreduksjon innen 2030. Men det vi også ser nå at fylkene virkelig legger seg i selen. Og derav så har vi også etablert denne titlen Operasjon Nullutslipp. For det vi vil kunne se at flere og flere fylker faktisk nå jobber mot nullutslippsmålsetninger innen 2030 fra direkte utslipp. Her har vi også brokket det ned for dere i et nytt kart, og dette her handler egentlig om at der det utslipp, så det også risiko, i hvert fall i et omstillingsperspektiv. Eller det en kaller for overgangsrisiko, så dette her særlig viktig. Og der har vi også sett på hvor det utslippene kommer fra, hvordan ligger omstillingen an, og hvordan ligger det an i forhold til kommunene som da retter seg inn mot de målene som fylket også har satt seg. Så hvis man ser her nå, så det fire kommuner som foreløpig har satt seg politiske ambisjoner i tråd med Vestland fylkeskommune. For skal en få til en sånn her nullutslippsvisjon og de høye ambisjonene som en måtte ha rundt omkring i de ulike fylkene, så en nødt å ha med seg alle aktører. Og det jo litt vår jobb i Klimapartnere, både å mobilisere på reduksjonstempo av utslipp, men også på å gripe fatt i de mulighetene som på en måte blir en motvekt til risikobildet. Så skal en få til nullutslippsvisjonen, så må en ha med seg kommuner, en må ha med seg virksomheter, og ikke minst må en faktisk også ha med seg helt ned på privatpersoner for å oppnå dette her. Veldig kjekt at Anne kalte oss for Norges viktigste partnerskap for grønn næringsutvikling. Det i alle fall det vi har som målsetning å være. Foreløpig til nå så har vi 200 partnere i hele Norge. Vi har regioner som i alle fall i løpet av året forhåpentligvis opp å stå i hele landet. Og så utfordrer vi alle våre partnere om grønne spydspissprosjekt. Så det litt av metodikken som ligger i bunn. Og så har vi da kunnskapsmøte om mellom annet klimarisiko, sånn som i dag. Som vi heldigvis nå kan kjøre ut nasjonalt sånn det blir tilgjengelig for alle. Som Lars-Henrik og flere andre har vært inne på, så har vi tre typer konkrete risiko. Vi i Klimapartnere, vi jobber nok aller mest med overgangsrisiko. Vi jobber en del med fysisk risiko også, og ansvarsrisiko. Men hovedsakelig så det overgangsrisiko vi fokuserer på. Altså, hvordan vil de politiske forutsetningene endre seg? Hvordan vil teknologiskiftet endre seg? Og ikke minst da, hva for noen muligheter representerer det å adressere denne risikoen i et forretningsutviklingsperspektiv? Jeg synes at det helt fantastisk, det verktøyet som Kommunalbanken har utviklet. Det bruker vi flittig i Klimapartnere også. Det betyr at en kan drille seg ned på hvilken som helst kommune en jobber med. Og det jo kjemperelevant for alle virksomheter også. Og faktisk ta en kikk på hva den risikoen som hører til i mitt lokalområde.
Så det vil jeg anbefale absolutt alle å ha som utgangspunkt for å jobbe med klimarisiko, det å gå inn og bruke det her verktøyet aktivt og få først og fremst kunnskap om hvor ligger hovedrisikoen i mitt lokale område. Når det gjelder fysisk risiko, så synes jeg det var interessant det som Anne sa i stad, at for en kommune så handler dette her både om fysisk risiko i forhold til flom og ras, sånn som vi dessverre så i Jølster i haust, der det til og med gikk liv tapt. Men det handler også om lokale arbeidsmiljø, det handler om det å beholde sin befolkning og skape levende lokalsamfunn som ikke er så sårbare at den må fraflytte området fordi det blir for høy risiko. Så disse tingene er viktige å ta hensyn til når en både bygger infrastruktur, bygger byggene sine og ikke minst plasserer næringsområdet når disse blir utviklet. Og så handler det også for eksempel i mer bynære strøk, eller tett strøk, om hvordan er det vi hanterer overvatten, flomvatten, og bygger en da smart i forhold til hvordan den skal lede det. Så noe av det jobber vi med i Klimapartneren, men hovedsakelig så jobber vi med overgangsrisiko, altså disse her store teknologiskiftene. Og nå er det jo veldig mye spennende som skjer i energimarkedet. Jeg vil liksom trekke fram et område som jeg synes er veldig spennende, som kanskje er litt underkommunisert i klimaarbeidet, og det handler om energieffektivisering. Nå snakker vi veldig mye om utbygging av ny fornybar energi, og det er kjempeviktig at den får en god mix rundt omkring, og at den må sikre god energiforsyning i det den skal gå over til rene fornybare kilder. Og vi i Norge er jo kjempeheldige, som har nesten 100% fornybar produksjon til griddet vårt. Men her er det jo også mange skifter som skjer i både pris og infrastruktur. Og kanskje en av de mest underkommuniserte områdene er da altså energieffektivisering. At det er et område som er viktig for alle å jobbe med, både for å dempe behovet for utbygging av ny infrastruktur og overdimensionering av eksisterende kapasitet. Et annet område er jo selvfølgelig dette her med å gå over til nye fornybare energikilder. Nå fikk vi, som en snakket om da, i forhold til risiko rundt lovendringer, så fikk en jo et forbud nå ved årsskiftet på oljefyr. En av de tingene vi har diskutert en del i Klimapartnere er jo at neste ledd vil jo mest sannsynlig være at en får på et eller annet tidspunkt et forbud mot gass til oppvarming. Og det bør alle aktører planlegge for. Kartlegge hvor er det gassen blir brukt hen, hva alternativ har en eventuelt, og hvordan skal en adressere den risikoen, men et sånt forbud antageligvis vil komme som et neste steg etter at en har fått faset ut oljefyren. Dette her er et eksempel fra en løsning fra Stad kommune, som handler om bruken av fjordvarmeløsning, som da er å ta i bruk mulighetsaspektet og etablere ny teknologi som henter varme fra fjorden til energianlegg i bygda Eid. Veldig mye av utslippene, som sagt, der det er utslipp, er det også risiko, altså overgangsrisiko, så vi jobber mye med transportsektoren. I Vestland så kommer 34% av utslippene fra transport, og da er det jo ekstra viktig å få lagt om det. Heldigvis så ser vi mange gode resultat på at våre aktører jobber systematisk og godt med både å fase ut fossile kjøretøy, men også selvfølgelig også med å dempe behovet for transport og overgang til kollektivtrafikk og sykkel og gange. Så et eksempel på dette her er da BIR, renovasjonsbedriften BIR, som en ser den elektriske bossbilen i bakkant her. Og det en har fått tilbakemelding på, at i drift så er dette her også langt billigere. Så det er en måte å både adressere risikoen for at den skal fase ut fossile kjøretøy, men at den også er fremoverlent og passer på at den er med og tar en posisjon, og ikke minst da sparer penger til sjuende og sist. Det en har selvfølgelig sett er at i personbilmarkedet så har en nå over 50% elbilsalg. Det er kjempespennende. Og i Torun var vel inne på dette her, men selvfølgelig så ligger det også betydelig risiko i brukt
bilmarkedet. Mitt stalltips jo det at en bør ikke kjøpe nytt fossilt hvis det kjøretøy som en har, som har egenskaper som en trenger som bare finnes i det fossile markedet. Så gå til bruktmarkedet, for akkurat nå så raser priserne på fossile biler, og det kjøpers marked. Men det også eiers risiko, og dette her viktig å vite når en skal gå til innkjøp av nye kjøretøy, at det ikke sikkert at verdien på kjøretøyene like god i fremtiden. Så det absolutt en risiko både virksomheter og privatpersoner bør ta innover seg. Og så det også dette her med forhandlersrisiko. Kjøper en inn store mengder fossile biler, så det på ingen måte sikkert at en kan selge det i et fremtidig bilde. Og sånn så Bergen kommune for eksempel har mål om fossilfri by innen 2030, og det klart at selger en da fossile biler i dagens marked, så skal i alle fall ikke de etter planen være operative i byen i 2030. Så det viktig å ta inn over seg, det samspillet mellom salg og målsetninger i det området en i. Og på samme måte så det mange av våre aktører nå som demper behovet for bruk eller eierskap av bil generelt. Det handler også om at en demper behovet for utskiftning og at en har mindre bilpark å forholde seg til. Og mye av dette her, mye av dialogen går ofte på endring i bompenger selvfølgelig, men det går også på dette her med kravsetting i innkjøpsøyemed, at en stilles i flere og flere aktører stiller krav om nullutslippsvarelevering. Og da det viktig å være fremme i skoene og faktisk ha en mulighet for å tilby det. Et annet område vi også jobber med nå i Klimapartnere, det er omlegging av fritidsbåtmarkedet. Altså hvordan kan en være med og gjøre det utslippsfritt? Og i forhold til risiko så snakker en jo selvfølgelig om, eller en har en målsetning om å stenge av disse her UNESCO-fjordene for utslippsfartøykoster, og da det innen 2026. Og det jo selvfølgelig en risiko for å være operativ på sjøen, men det representerer også en kjempemulighet for et maritimt land sånn som Norge å bruke regelendringer eller målsetningsendringer på den måten til å drive forretningsutvikling. Så her det kjempeviktig, også i koronatider, fortsett å holde de høye ambisjonene, for det også innovasjonsdrivende på bakken, og sikre at vi får mange aktører som vil være med å levere. Jeg har lyst til å prate litt om den grønne supermuskelen, for også i klimarisikoøyemed så denne her kjempeviktig. Det viktigste for mange leverandører eller virksomheter som jobber som leverandører der ute, så det jo hva krav det både det offentlige og større private virksomheter stiller. Og nå det spennende, det mange som diskuterer, kan en for eksempel stille krav om nullutslipp i leveransene sine? Kan en bruke det ambisjonsnivået en har og i innkjøpsmuskelen sin? Og hvordan skrur en det til? Men det viktig for leverandører der ute å være klar over, og det betyr også at de som fremme i skoene på dette her kan ta en posisjon og faktisk vinne anbud ved å adressere den overgangsrisikoen. Et område som vi har jobbet mye med, det utslippsfrie bygg og anlegg. Nå det flere plasser som jobber systematisk med det. Her i Vestland så har vi hatt en relativt stor erklæring på Doffin, som dere kan finne, der det mange offentlige aktører som går ut og sier at den så snart som mulig ønsker utslippsfrie bygg og anlegg i alle sine anbud. Det egentlig et veldig sterkt signal ut i markedet om at her det ønskelig å samarbeide med de aktørene som faktisk kan levere på dette her. Og selvfølgelig så innebærer det betydelig risiko for de som ikke ønsker å være med på denne utviklingen, for da vet de at på et eller annet tidspunkt så kommer det som et krav, ikke bare et ønske. Jeg har også lyst til å trekke frem noen som faktisk har trekt dette her ganske langt i innkjøpsmuskelen, og det Fjordkraft som har sitt initiativ Klimansjaro, der en allerede i 2019 stilte krav til alle sine underleverandører om å bli klimaneutrale. Det gjør en gjennom tre steg, så dette her en systematikk som ligger i bunnen. Det ingen
grønnvaskingsmekanismer er rett og slett et konkret verktøy for å få leverandørene til å levere. Og her er det mange som har noe å lære. Steg nummer en, så krever en at leverandørene leverer klimarekenskap. En oppfordrer til tiltak for å redusere sine fysiske utslipp og direkte utslipp så mye som mulig. Og så må en da kompensere for restutslippene med kvotekjøp. Det betyr at i 2019 så hadde Fjordkraft 153 leverandører som var klimaneutrale, og dette her skaper store ringvirkninger. Og her har også Sparebanken Vest tatt opp stafettpinnen og bruker nå samme metodikken inn i sitt marked. Det skal ikke så fryktelig mange store aktører til som stiller den type krav før vi får enorme ringvirkninger ute i markedet. Så dette her er igjen både en risiko i et marked, men også en mulighet. Jeg har også lyst til å trekke fram et helt konkret eksempel på et utslippsområde der en har jobbet mye med, og dette her er da asfalt, der en kan halvere utslippene fra bruk av asfalt i veiproduksjon, hvis en stiller krav om det, om gjenbruk av asfalt. Altså, dette her er egentlig et veldig spennende eksempel på sirkulær økonomi, altså gjenbruk av tidligere brukt asfalt. Og dette her betyr jo selvfølgelig at når en kan innføre denne type teknologi, så er det også et skifte for et helt markedssegment som en definitivt bør følge med på hvis den er i asfaltbransjen. Så jeg tenker videre så er det også viktig å fortsette å ta på seg disse her mulighetsbrillene og se på oppesiden av den risikoen som finnes i utslipp. Vi har jo nå i koronakrisen sett et drastisk skifte i flysektoren, men jeg har lyst til å trekke fram at IT-sektoren har faktisk like mye utslipp som flysektoren, og den øker også raskt. Så her er det også et område som er veldig viktig å gjøre noe med, og sikre at serverene blant annet blir driftet gjennom fornybar energi, og at de stiller gode krav når de skal ha innkjøp av IT-utstyr, sånn at de også kan gjenvinne det. Og dette her er definitivt et område som jeg tror i større grad en vil se konkurranse på i dette her overgangsbildet. Et annet område som kan innebære betydelig risiko, vi har jo nå de siste årene sett ganske store endringer i forbruksmønstrene når det gjelder matvarer og kjøttkonsum. Og her er det også mange aktører som posisjonerer seg for å levere kjøttfrie og dyrefrie alternativ. Dette her er selvfølgelig spennende i forhold til et utslippsperspektiv, men det er også betydelig risiko for de som opererer i det markedet, og det er viktig å følge med på hva som skjer, sånn at en henger med og ser på hva endringer som nå er på veien. Dette er et eksempel på rett og slett eggfrie egg fra Silicon Valley, og her går det veldig mye investeringer inn i det markedet for tida. Og et annet område som er spennende er dette her at en nå går i større grad fra å levere produkt til å levere tjenester. Det vil si at en forbruker der ute kanskje ikke er interessert i å kjøpe en vaskemaskin lenger og eie den infrastrukturen, men at en i større grad er interessert i å gå over til å abonnere på en tjeneste. Det er klart at denne teknologiutviklingen og denne markedsendringene, de kan representere store endringer fra mange større aktører som det er viktig å ha et blikk på. Jeg har også lyst til å snakke om bærekraftig reiseliv. Nå har vi en kjempespennende mulighet til å forske litt på hva som foregår når vi får stengte grenser og har norske turister i eget land. Det er et spennende laboratorium, selvfølgelig også veldig tøft for de aktørene som nå blør under koronakrisen, men også utrolig spennende å kunne utvikle helårsturister i eget land og virkelig pensle seg inn på det norske markedet.
Og her er det jo også spennende ting som skjer. For eksempel så hadde en, noen av de første prøveflygningene med elektriske sjøfly I Kanada rundt årsskiftet. I industrien vår så det også kjempemuligheter. Der har Sverige nå sagt at de skal satse stort på fossilfritt stål. Og der mener jeg også at Norge bør hente stor inspirasjon og også tenke på hva det vi skal gjøre med vår kvotepliktige sektor for å sikre at vi ikke sitter med fossil risiko I en overgangsrisiko der, men passer på at vi også fjerner våre fossile utslipp I kvotepliktig sektor og legge en strategisk og god plan for det. For det som kanskje det kjekkeste eksempelet jeg vet om, det da på baksida av ferjerevolusjonen som har vært nå I Norge, der vi omtrent har lagt om hele ferjeflåten vår, så ser vi også at vi blitt et episenter for elektrifisering og tiltrekker oss investeringer, for eksempel med batterifabrikker, sånn som på Midtun I Bergen. Dette her Corvus Energi, altså batterifabrikken der, som blant annet kommuniserer ut hvor mye klimagassutslipp en reduserer internasjonalt og demper utslippene internasjonalt ved å selge sine produkter. Dette kanskje den største muligheten jeg mener vi har på baksiden av utslippsrisiko, og vi bør definitivt fortsette å sette oss eksportmål. Det var det jeg hadde, Anne. Jeg ser du dukket opp her. Jeg håper at alle tenker at dette her noe som viktig å sette seg inn I. Vi klimapartnere tenker I hvert fall at der det utslipp, det både risiko, men der også muligheter for forretningsutvikling. Helene, tusen takk skal du ha. Bare ett spørsmål, og det gjelder det at de som medlemmer hos dere, de forplikter seg jo til å kutte egne utslipp. Jeg har jo sett noen av de klimaregnskapene som deres medlemmer leverer hvert år. Det komplisert for en kommune eller en bedrift å foreta dette regnskapet? Nei, altså egentlig så klimaregnskap mye mindre farlig enn hva en skulle tro, og selvsagt hvis en har noen å lene seg på som en kan guide en litt gjennom prosessen, så dette her forholdsvis ukomplisert. Og det aller viktigste jo uansett å begynne I en ende, og så kan en alltid gjøre det mer komplett etter hvert. Så akkurat nå så holder våre over 200 partnere på å ferdigstille sine klimaregnskap faktisk. Så det veldig spennende, og det en av våre viktigste ryggrader I nettverket for å både adressere risiko, men også bruke det for å identifisere muligheter. Vi har fått inn spørsmål nå om vi skal sende ut PowerPointen som du har holdt og de andre har holdt, og dere svarer ja. Dere får en mail, alle dere som har meldt på her I dag, med både PowerPointen og filmen, og så legger vi det også ut på hjemmesidene til Klimastiftelsen. Det var et spørsmål her til deg, Helene, og det veldig konkret. Hva heter bedriften og leverandøren av brukt, gjenbrukt asfalt som var nevnt her, og hvor ligger den? Så kjekt at du spør. Det Velde I Rogaland. Altså, denne her bedriften ligger I Stavanger og har leveranser I hele Sunnhordland og Rogaland, hvis jeg ikke tenker helt feil. Så jeg kan jo bare si at av de som påmeldt dette webinaret I dag, så det jo til sammen en kjempestor innkjøpsmuskel, for alle kommunene kjøper mye og bestiller mye varer og tjenester hvert år. Så her kan man bidra til å få fart på det grønne skiftet. Og det var en ting som jeg beit med merke her, Helene, som jeg merker at du advarer mot, og det dette med feilinvestering. Altså man må være nøye på, og det var også det Toren var inne på, hvor putter man pengene? Står det seg I det lange løp? Står det seg I et klimaperspektiv? Det må vel være noe av det viktigste å ta med seg herfra nå? Ja, jeg har en sånn kjepphest, altså jeg maser jo opp igjen på dette her om igjen, men kanskje en av de viktigste tingene jeg tenker, I hvert fall I forhold til dette her nå med personbilmarkedet, å nå 100% nullutslippsbilmarked, vær så snill og ikke kjøp nye fossile biler, da kan vi oppnå det omtrent I morgen. Så det kanskje den viktigste som jeg maser opp igjen på I hvert fall. Nå fikk du anledning til det. Tusen takk, Helene. Vi må nesten runde av her, men jeg kan bare gjenta litt grann dette med at I alle lokalsamfunn I hele Norge, så må det jo både kuttes utslipp og drives utstrakt klimatilpassning. Og bare minne om det som ble sagt på del 1 av dette webinaret forrige uke av meteorolog Hans Olav Hyggen. Han sa den beste klimatilpassning og den beste tilpassning til klimarisiko, det utslippskutt.
Og det var vel det du også, Helene, egentlig sa. Og i dag har vi lært hvorfor og hvordan, og nå gjenstår det for dere som holder til med næringsvirksomhet eller på kommunalt nivå eller i organisasjoner ute i hele landet å omsette dette til praktisk politikk. Etter hvert som klimaendringene får dyrere og mer alvorlige konsekvenser, så vil jo krav om å kutte utslipp øke, og det kan øke fort. Så her gjelder det å være godt forberedt og ligge i forkant. Tusen takk til alle som var med her i dag, og takk til både innledere og publikum. Og vi har jo hatt dette seminaret også i Trondheim før, og da sammen med Trøndelag fylkeskommune, fylkesmannen i Trøndelag og Trondheim kommune og Kommunalbanken og Klimastiftelsen. Og plutselig så dukker vi kanskje opp et sted nær deg, men da skal dere få god beskjed. Og før det skjer, så skjer følgende. I morgen så har Klimastiftelsen en klimafrokost, som også da er et webinar, og med tema grønn omstart etter koronakrisen. Der kan du fremdeles melde deg på. Og sjekk innom de gode sidene om klimarisiko i kommunene hos Kommunalbanken og på klimarisiko.org. Tusen takk for i dag, alle sammen. Nå er klokka 11.40, og da skulle vi være ferdige. Takk til innledere, publikum og medarrangør. Og da er dette webinaret slutt.